fra lille tettstedet Needless. Vi altså midt imellom statene Arizona, California og Nevada. Så nå tenkte vi å besøke alle tre, sånn på rappen. På en gang. Ja. Har du sovet godt? Ja, jeg sov passelig greit. Passelig greit? Ja, det jo ikke akkurat noe firestjerners hotell vi har funnet. Nei, for nå bor jo vi på et ordentlig highway motel. Og det jo en opplevelse som både kan være hyggelig, men kanskje også nesten litt skremmende på en eller annen måte. Ja. Man kan jo ikke akkurat skryte av kvaliteten her, fordi det jo litt sånn at når du legger deg inn her, så det billig, og vi legger oss her for at det skal være enkelt for oss å komme oss raskt ut på veien neste morgen. Når du går på gulvet, så sitter du litt fast i belegget. Nei, det ikke helt det store. Nei, det ikke det. Men det billig og bra. Og det jo, når vi på tur sånn som vi nå, der vi oppsøker nye reisemål hver dag, så dette her en grei overnattingsmulighet. Hvor det vi skal henne? Det vet jeg ikke. Hva tenker du? Ja, det gjør vi. Da har vi kjørt i cirka 10 sekunder, og nå skal vi krysse første statsgrense. Ja. Vi i Kalifornien, og her koster bensin cirka $5.50. Per gallon. Og når vi da kjører opp på broa her nå, så kjører vi inn i Arizona. Og på bensinstasjonen som ligger på andre siden av broa, så koster bensinen $3.19. Ja. Så nå bytter vi altså ikke bare stat, vi bytter også tidszone. Ja. Det gjør vi. Så der tappte vi en time, gutt. Der mistet vi en time. Så om klokka var 9 når vi kjørte på broa, så jo 10 nå. Så nå fikk vi plutselig fryktelig dårlig tid. Vi kan jo bare kjøre tilbake igjen, så får vi en time ekstra. Det helt sant. Så da vi altså i Arizona, en stat jeg aldri har vært i før. Jeg var en liten tur her i 2018. Da besøkte jeg Hoover Dam. Og Hoover Dam også akkurat på grensen mellom Nevada og Arizona. Det vil si, vi var jo her en liten tur i går. Skal vi fortelle om det? Ok, hold deg fast. Nei, vi var her og vi hadde pizza. Det var greit. Men på vei til pizzashoppen så vi en spennende sted, altså et utested hvor det stod live musikk. Ja. Så det var liksom, ja, der skal vi innom. Så vi tok med oss pizzaen i bilen, spiste den i full fart og gikk inn der og ble møtt av 20-30 sånn bikere og lastebilsjåfører som alle sammen hadde øynene rett på oss. Det var som vi følte oss at her hørte vi ikke hjemme. Men vi fikk oss en øl og en cola, og det var godt det, og dro derfra like fort som vi kom. Ja, den gikk ned på høykant den. Ja, se på det der. Se på dette her. Å nei, han driver og gjødsler. Det var det de gjør. Det sånn du ser på filmen, vet du, når de gjør. Nei, det var kule bilder vi fikk der med det flyet, altså. Ja, det også sånn skikkelig kamikaze-pilot. Åh! Oh. Ja, han var sånn meter fra å treffe ledningene her. Og bare smukk rett opp. Nei, det var nyttig. Det er sånn du har sett på film. Det var det, og nå fikk vi det på film. Ja. For en god start på dagen, og nå skal vi straks passere grensen til vår tredje delstat på cirka en halvtime. Vi skal inn i Nevada. Yes. Kasinoenes understat. Ja. Jeg føler meg litt som i Benelux-landene. Det liksom fra Belgia til Nederland til Luxemburg på kort tid. Ja, det blir noe samme, men der nede er det ikke tidsforskjell. Her er det tidsforskjell. Ja. Så, vi får jo tilbake en time vi da. Vi får tilbake en time. Nå kom vi ikke der vi skulle likevel. Er det sant? Er det virkelig et skilt i Amerika som har vært dårlig? Vi har jo opplevd det mange ganger at vi ikke kommer dit vi skal fordi at det dårlig skilting. Og jammen skjedde ikke det i dag også. Min GPS sa at vi skulle kjøre her. Ikke noe annet å gjøre enn å snu. Så her kjører vi altså over Colorado Bridge. Yes. Her det jo et ordentlig kompleks, og det jo bare et tegn på at velkommen til Nevada. Ja. Vi her nå i kasinoets rike. Yes, og her ligger kasinoene
hele veien opp på elva, men det kun én ting de interessert i, det folk som har penger som kan spille på kasino. Det kasinoen her jo oppe 24 timer i døgnet. Ja. Og hvis du litt tørst og sånne ting, ikke noe problem, de kommer og serverer deg gratis drikk hele tiden. Se så grønt og fint det blir her. For et rått sted. Midt inne i ørken så dukker det opp en sånn mini Las Vegas. Det heter Laughlin, og jeg har aldri hørt om det før. Nei, ikke heller. Og bak oss så ligger det jo en svær dampbåt som ikke er en dampbåt, det er et hotell. Det minner meg litt om det hotellet som ligger i dyreparken i Kristiansand, bare dette her er mye, mye større. En liten smule større. Det er altså så enormt. Dimensjonene her er bare sinnssyke. Vi kjørte fra oppe i dalen her, så kjørte vi ned hit. Da så dette her ut som et lite sånn sted. Man blir veldig dimensjonforvirret når man kjører i ørken, sånn som vi gjør nå. Og det er kasinoby. Det er det det er bygd på. Og se så lite biler, så lite folk det er her. Jeg tror fremdeles pandemien har satt sine spor. Nå har jeg sjekket kartet, og vi setter nesen mot Golden Valley og Kingman. Jeg tror det kan være spennende sted da. Vi hadde jo en fantastisk tur gjennom den lille Las Vegas City Mini. Ja, vi hadde det. Ja. Lovely. Lovely. Ja. Og når vi da kjørte ut av byen, så hadde jeg satt som mål at vi skulle til Golden Valley. Det lovte jo dere seere at vi skulle. Ja, og Kingsman. Kingsman. Og når jeg begynner å kjøre, så kjører jeg feil, som vanlig. Selv om vi fulgte skiltene. Skiltet sa jo faktisk hvor vi skulle hen. Ja. Men det er ikke noe problem. For vi fant en annen vei. Og vi fant en bra vei. Og som faktisk er en del av Route 66. Så vi fant den veien vi aller, aller helst ønsket å kjøre på. Ja. Og fytte grisen, her er det vakkert. Ja, det er det. Altså, fjellene foran oss, vet du, det er jo som hentet ut fra den der tegnefilmen Cars. Og på vei opp til fjellet, så fant vi altså dette store plateauet med en enormt vakker utsikt og en buss. Ja, her står det faktisk en ombygd campingbuss. Altså, dette er jo en tidligere skolebuss. Og i Amerika så er det ganske populært å kjøpe sånne gamle skolebusser. De bytter de ut ganske ofte. Så, og du kan være heldig å få en sånn for $1,000 oppover. Men det må gjøres en del med dem. Du må innrede dem. Og i tillegg så er det mange som velger å løfte taket opp. Det er fordi at i originalbussen så er det ganske lavt under taket, så til og med jeg må gå bøyd. Men apropos det å løfte tak. Vi har jo tak på bilen vår. Ja, kan vi ikke bare hive det av? Ja, vi blir kvitt det. Dette er alt for fint. Vi må av med taket. Vi må det. Ja. Å, det blir spennende! Det er deilig. Men når taket går av, så er vi nødt til å ha litt solkrem, fordi det er jo ganske mye sol her i dag. Er det myggspray du har kjøpt? Savner, det er at først og fremst så savner vi jo struts. Jeg tenker her skal det være en ulv og en struts som løper. Men det har vi ikke sett enda. Nå har jeg det helt ok. Det er som hentet ut fra en amerikansk westernfilm nesten, dette her landskapet. Og dette er altså gamle Route 66, tenk på det. Ja, det er faktisk det. Og vi har jo det er jo en drøm for veldig mange å kjøre Route 66. Nå har vi ikke hatt hverken tid eller mulighet til å kunne kjøre hele Route 66 på den turen her. Men det at vi får sjansen til å kjøre noe av det, det er en glede. Jeg tror ikke jeg kan smile mer enn hva jeg gjør akkurat nå. Nå kommer vi inn i en sånn liten village. Bitteliten village. Ah, se på det her! Å, der var donken! Der! Jeg liker at den dagen vi hadde minst planer om, ble den dagen til nå jeg synes er aller mest spennende. Elsker at vi kjørte feil det krysset tidligere i dag. Ja, det er min feil.
i. Ja, de stengte bare hele veien. Og så hadde de tidens bankran. Ja, det er helt nydelig. Vi var jo plutselig inne i Westernfilm. Ja, vi var det. Vi var plutselig midt inne i det meste, beste scenen, liksom. Og her kommer vi helt ifra Norge. Og så er vi... Ja, vi overlever jo heldigvis. Ja. Det var jo litt skuddrama her. Nei, for en genuin, fantastisk, herlig liten plass vi fant. Ja, det var det. Dette her er noe av det kuleste jeg har sett på hele turen. Ja. Hva vi fant. To gamle skolebusser. Og dette her var litt av det jeg snakket om i sted, at det er stor interesse for å kjøpe de gamle bussene, bygge de om til camping. Og disse her kan ikke, ja, hvor gamle kan de være? Utifra sånn som de ser ut, kanskje de fra midten av 90-tallet, begynnelsen av 2000. Og i vinduet kan jeg se det at de har skrevet out of service siden september 2019. Så ja, det var rett før pandemien slo til det. Det var jo bare en bil han hadde kuttet i småbitter og limt sammen. Puttet på noen flagg. For en dag. Ja, dette her var jo langt over alle forventninger. Nå har vi kommet til Kingman, og dette her må jo være en by som er veldig stolt av Route 66, og har tydeligvis en ganske stor del av det, for her er det altså så mye herlige skilt med Route 66. Vi har et gammelt damplokomotiv foran oss her. Kult sted, altså. Ja, det er vanvittig kult. Jeg så noen bilder i forkant, fordi at jeg var inne og sjekket dette for et par dager siden. Og det er jo ikke store sentrum her, det er veldig lite, men det er jo som sagt det er kjent for Route 66. Det er kjent for at det går en del tog her. Det er vel stort sett det som er her. Fantastisk opplevelse. Alt dette her fordi vi kjørte feil i dag tidlig. Ja, det er helt riktig. Så her skal vi bo til i morgen. La oss se om vi finner motellet vårt. Ja, det vet jeg ikke hvor det ligger her, men vi kjører bare og så ser vi. Det dukker nok opp. Prøver vi å sette opp et bilde, et avrundingsbilde. Det er ikke bare bare, fordi det er et tog som er ca. 2500 km langt som passerer oss akkurat nå. Når toget var ferdig, så var det plutselig tre lokomotiv til midt inni toget som skulle da kjøre en ny runde. Så de har bare koblet på to tog, og nå kjører de sammen på et eller annet nivå. Kult, men upraktisk når man skal prøve å lage film. Så da var vi altså her i Kingman. Hva synes du om stedet enn så lenge? Nei, altså, det overrasket meg like mye som stedet vi var i stad. Dette her er jo som hentet ut fra tegnefilmen Cars. Her har du biler, du har tog, du har fantastiske bygninger og sprø folk. Helt klart. Så vi takker for i dag. Artig at du følger med oss på filmene våre. Og hvis du liker det du ser, klikk på knappen her nede. Den heter abonner, og da får du se alle filmene våre på Bussmagasinet sine sider i fremtiden. Både vår reise her i Amerika, men også våre vanlige busstester som vi normalt sett gjør. Ja. Ha en fin kveld! Ja, og del. Ha det godt. Takk for alt.